opplevd. Så nå blir det bare å slappe av før vi skal ta og spise. God morgen alle sammen, og i dag så skal jeg på ferie. Jeg har hatt ferie på 6 år cirka, og da er det på tide, ble tvunget av kjæresten og familien der. Nå skal jeg til Tyrkia. Dessverre så har jeg ikke med noe lagring, så jeg får ikke lagret over filene. Så det vil si at en uke skal jeg prøve å få med på en video. Nå har vi pakket, nå skal vi ta bussen ned til Oslo S, og så ta flytoget. Da har jeg kommet gjennom sikkerhetskontrollen. Nå er vi inne om taxfree, skal kjøpe noen par ting. Flyet går ikke så lenge, og gleder meg. Tatt og spist en god salat, og nå skal jeg ta og se om jeg finner noe i taxfree. Da har jeg kommet fram, og det har vært en ganske lang reise. Beklager for det er veldig mørkt nå. Turen er bra, det er veldig varmt nå. Bytte over til andre klær, så det blir digg. Så nå blir det å få spist litt. Og så skal jeg ta og legge meg, fordi som sagt, jeg har reist over siden 2-3. God morgen alle sammen. Og i dag så er det dag 2. Været er så klart fint. Vi skal nå sjekke ut stranden. Så det blir spennende, så jeg får være med på det. Da har vi kommet oss ut, og nå er det å... De skal kanskje inn i butikken. Litt usikker. Jo da, nå skal de kjøpe seg væske da, vet du. Gjengen skal kjøpe væske. Så da får vi gå inn og se da, for her har du noe væskegreier. Det er kult. Da har vi kommet til stranden. Der går du, ja. Kan du bade da? Ja, Jan. Du skal bade da. Det er da familien til Hilde, da. Stefan, jeg hadde nok sittet med iste. Det var veldig, veldig god. Hadde tatt en bad. Det var veldig kaldt i starten når du bare dyppet beina på deg, men du bare hoppet ut i det, så det var veldig godt. Og så har jeg kjøpt meg solbriller. Jeg krever egentlig ikke noen solbriller, men jeg tenkte at jeg kan prøve å finne det nærmeste jeg kommer. Det var jo helt innenfor, kanskje ikke det beste, men helt innenfor. Og det er i hvert fall 35 grader til nå. Jeg vet ikke hvor mye jeg får filme i løpet av dagen, for jeg begynner å få litt lite batteri, men jeg skal gjøre best ut av det. Som jeg sa på starten, så var det litt kort. Det var at dette er dag nummer 2. I går så ble det veldig mye tid på å reise. Og i dag så er det bare å slappe av og nyte sykkelen. Da så vi på bassenget også. Nå har vi ligget. Jeg har fått hikkel, og det ligger til å sole seg. Jeg blir solbrent, så nå blir det bare å slappe av før vi skal ta og spise. Det blir bra. Litt usikker hvor vi skal spise i dag. Men det blir veldig lite filmen, så jeg glemmer å ta med kamera. Og det er ikke vits å ta med kamera på kveldstid, fordi kvaliteten er for dårlig, og det er mye lyd og sånne ting. Men jeg er jo da delvis på dag 3. Da har jeg vinket en god stund. Det bassenget har badet der, det var deilig. Jeg har ikke badet i sjøen i dag. Får med å ta seg en... Får bli seg da en dusj. Og så skal vi ut og spise. Og så får vi se hva kvelden tar. Utsikten her da, i Tyrkia er helt nydelig. Så... Jeg vet, jeg tror jeg viste det her i går, så gjorde jeg det på livestream, jeg er litt usikker, men ja, det er fin utsikt, og så blåser litt i dag, og det er litt deilig. Klokken er 15.40, 37 grader er det nå. 37 grader, ja. Så det var varmere i går det var 40. Så nå blir det å dra et sted til Malmaris. Jeg klarer ikke å uttale feil, men det blir veldig mye av det samme. Stå opp,
dra på stranden eller svømmebassenget, spise lunsj, på hotellet, gjøre seg klar, og så ut igjen. Jeg tror jeg ikke kommer til å ha sju, altså filmer for hver dag, og så legge ut en video. Men det er Lise. Så får vi se om vi finner noen god mat. Men hvis vi ser her, se på de båtene her. Beklager for overeksponert, men se på de båtene her. Den båten der synes jeg var kul. Den der synes jeg dere skal donere til meg. Er du litt redusert i dag, Kasper? Nei. Aldri. Jo. Det ble litt mye i går. Hva med deg da? Jeg klarte meg fint, ja. Frem til tidlig, ja. Da har vi kommet til siste dag. Det har vært veldig mye det samme, derfor har jeg ikke filmet det. Nå blåser jeg veldig, fordi det var en bil som kjørte. Uansett, i dag så har vi ligget på svømmebassenget og bare slappet av. Så nå har jeg pakket litt, og så skal vi ta og spise vår siste middag. Jeg skal ta og shoppe litt før det. Jeg skal ta og kjøpe noen greier, kjøpe noen gaver. Og så blir det å spise på restaurant. Det blir bra. Flyet går 4-3. Og vi blir hentet halv to, tror jeg. Jeg husker ikke. Hvordan vær i Norge er, det vet jeg ikke. Vi har hatt det veldig fint. Vi har hatt en dag der det har regnet litt og tordnet. Så ble det veldig fint. Vi har ligget cirka på 40 grader. Og blir tilbake til gamle rutinen. Det er å streame. Da er man på liten tur for å lete etter en butikk hvor jeg skal kjøpe juice til vapen min. Siste dagen. Og vi skal nå også etter her, så skal jeg ta og kjøpe en gave som jeg sa, og så skal vi ta og ete. Og så kommer taxien og henter oss halv to. Da fikk jeg kjøpt. Fikk da cappuccino, tror jeg, og så var det vannmelon. Nå skal vi ta til restauranten til kjæresten til lillesøstra til dama. Så blir det koselig. Vurderer å spise entrecôte. Så det blir godt. Her har du masse butikker, da. Sånn vi ser. Rotete vlogg, så jeg beklager for det. Reisen gikk jo greit. Jeg begynte jo tidlig å være utrolig sliten. Nå har jeg kommet hjem, og nå blir det bare å slappe av og streame litt og bare ta en helt rolig kveld. Det er dritvarmt her på rommet, så jeg må ta opp noe vindu. Men jeg håper på at du likte denne vloggen her, selv om hvor rotet det var. Jeg skal prøve å klippe det beste jeg kan, slik at jeg får en liten innhold. Ferien var suveren. Vi hadde 48 grader på det varmeste. Og så brukte vi mye tid på stranden, og så var det basseng, og så var det sårlighet, for man blir utmattet, og så var det å gjøre seg klar og spise. Det var den rutinen man hadde, og jeg tenkte sånn, å filme det hele tiden, det synes jeg litt kjedelig. Pluss at de folk jeg var med ikke så veldig glad i kamera, så man må vise litt respekt til dem. Men, sånn er det. Lik og abonner hvis du ikke har gjort det. Skriv i kommentarfeltet hvor ditt beste sommerferieplass er. Ha det bra.